Bavian, chimpanse, orangutang og apekatt. De lever I naturen, de naturens fargeklatt. Men hvis vi måtte velge å la de leve eller dø, da skulle jeg satt alt på at en ape måtte blø. Jeg bare kødda, jeg kødda litt med deg. For aper nesten like bra som deg og meg. Selv om de har pels og ikke kan si hei, så elsker jeg apekatter. Nei, nå ble jeg ble aldri lei aper. Ja. Nei, jeg ikke farlig, jeg ikke farlig. Ditt vers, ja. Bitch, oh yeah, yeah, gangsta, fuck me. Ja. Klar? Ja, ja, ja. Julius og King Kong, de aper. De klør seg på penis, de har lus og de raper. Fy søder, så koselig de å se på. Håper de lenge, lenge, lenge leve må. Ja! Yo, bitch! Yeah! Hæ?